Jeg valgte å spille Space Echo fordi at det favorittlåten min på EP. Og så den lett å stippe litt ned og gjøre en fin versjon oppi i flyet. Den første låten som jeg føler at jeg fant soundet mitt på er vel kanskje den som heter Written in Red på EP. Jeg lagde den for i 2011, som er ganske gammel. Sammen med Paul, som spiller synt i bandet. Jeg tror det var den første som jeg følte at det satt litt, da. Sammen med Karstens kule. Jeg gleder meg så litt til å spille på fly, men det blir jo veldig nedstippet i forhold til vanlig, da. Det er å ha med tre stykker på scenen. Nå skal jeg ha med én, og så... ja, det blir spennende, altså. Jeg tror det blir kult. Kaffe. Stor. Vind. Vestbok. business, kanskje? Annerledes opplevelse. Og det virket som at ja, at de som var på fly syntes det var kult. Nei, men jo, det var veldig punkete opplegg, da. Jeg håper det ble en ordentlig opplevelse for de som hørte på.